akkurat når du er inn på dette her med skole, da, så har du dette her med de trillingene der som skulle begynne i skole i første klasse. Og trillinger, det er som regel tre, sant? Og, ja, og når de kommer på skole første dagen, så er det navneopprop av læreren. Og det var i frøken da, som hadde tatt hele klassen for seg, så var det de tre igjen, satt helt bak oss. Og så sier hun, hva heter du da, sier hun til han ene. Jeg heter Per. Ja vel, flott, skrev det ned. Og så spurte hun den andre, hva heter du da? Jeg heter Paul. Ja, skrev det ned. Så spurte hun tredje mann, hva heter du da, gutten min? Jeg heter Jens. Ja vel, lærinden vet du, kikker feilt rundt, så går hun begynte å lure på dette her. Men, sier hun, hvordan skal han ha seg at brødrene dine har sånne lys og fine og mjuke stemmer, og du har sånne bassstemmer? Jo, du skjønner det, sa han Jens, at mor mi hadde bare to pupper, så jeg måtte drikke øl med faren min.